Hei sånn alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny sesong med Disney her i dag. Telefonen til Snøhvit ringte, og det var Kabir. Jeg hørte at du mistet en du var glad i. Jeg ville bare kondolere. Ja, altså for det første... Altså, jeg vet ikke engang, altså. Å Gud, jeg blir bare helt satt ut. Nei, uff. Uff, sier jeg. Uff! Ok. Men det jeg driver litt med her nå er å få Askepott til å gå i speilet. Sånn at vi kan endre litt grann på henne. Jeg husker egentlig ikke helt hvordan Askepott ser ut. Jeg husker det når jeg ser det, men sånn på stående fot akkurat her nå. Askepott, så husker jeg ikke. Ja, hun har den der blå kjolen. Jeg tror jeg blander Askepott med Bell. Så hun skal da altså være et blå tema. Askepott. Det vi skal gjøre det her nå. Du kan egentlig bare gå og legge deg, kan du ikke det? Legg minsten i sengen. Åh! Minsten står utenfor her. Ja, men herregud, da slipper inn søstra di. Inviter inn. Egentlig trøtte her vi er, men greit. Gratulerer med bursdagen din her om dagen. Den er grei. Kan vi se på film med minsten? Hva kan vi gjøre? Jeg er sinnetogen i nærhet nå. Kan vi ta med han nå? Det er helt i orden. Ja, jeg er egentlig ikke helt sikker på hva vi skal gjøre nå, for nå starter vi egentlig litt på scratch her igjen. Det var jo veldig mye kaos i første sesongen. Så, ja... Skal du ikke ha min og se på film, eller? Alright, og du, hun vil få en ferdighet til nivå 3, og det kan jo bli matlaging, så det er ikke noe problem. Og så tilberede to måltider mens hun er inspirert, men hun er så trøtt, stakkar. Ja, der går hun og legger seg, så da tar jeg og klipper til litt senere. Jeg skulle ha vært på trening, jeg hoppet over beinhagen forrige uke, og alle vet jo at man aldri må hoppe over beinhagen, jeg kunne hatt bruk for noen spotter. Men vet du hva, behovet våre er så dårlig, så jeg tror nok at vi er nødt til å være hjemme, rett og slett. Jeg kjenner det irriterer meg egentlig litt med dere søylene, for når jeg tar kamera der, så synes det ikke. Når jeg har det der, så synes det ikke. Kanskje vi skal gjøre dem litt grann? Kanskje vi bare skal fjerne det her? Åh, da tappte jeg vel penger på det. Gjorde ikke det? Nei, faktisk ikke. What a surprise. Oi, nei. Men hva skjer her da?
What is going on with you? Tar vi og gjør sånn. Sette inn en sånn til her. Skulle gjerne hatt den i midten der. Egentlig litt irriterende om det ikke funker å gjøre. Det jeg egentlig kunne gjort da. Jo, ha den der. Nå mumler jeg, beklager. Se her. Nei, vet du hva? Jeg tar den over hit igjen. Oi, der. Sånn. Så kan jeg ha en sånn der lys på en måte hengende ned her. Det tror jeg kan bli kult. Ordentlig kult. Cool, cool, cool. Jeg har ikke så veldig mye penger her nå, så det er ikke så veldig mye jeg har gjort. Kanskje jeg skal ha gjort sånn. Og så skal jeg bare prøve en ting her. Ok, sånn. Og så overflater. Tar vi den her i den grønnfargen. Skal bare få flyttet det så vidt litt inn her. Ja, kan vi egentlig bare gjøre sånn her uten at vi gjør noe særlig? Kan vi ikke det? Ser litt dumt ut her kanskje, men skal vi se. Nei, vet du hva? Det der gidder jeg ikke å begynne å pirke med. Det får være måte på også. Det gjør det. Kan vi da... Komfort! Og under den der. Jeg vet egentlig ikke helt om jeg liker de benkene der, altså. Altså, jeg liker dem, men ikke til den stilen jeg er ute etter her. Æsj, nei. Kanskje jeg bare skal gå på den her. Se. Ja, ja, vet du hva? Vi gjør det. Så vi flytter den. Litt dyrere enn den andre der, men det går helt fint. Ja. Funket fint. Oi, shit, vi har bare 1 million igjen. Ja. Det går bra. Altså, vi får jo snart penger inn på bøkene til Snøhvit. Så det ordner seg. Men vet du, da tror jeg kanskje at jeg klipper til de to her våkner igjen. Da har hele gjengen her våknet opp. Og vi har jo ingen penger, så... Vi har liksom ikke noe å ta av her. Kanskje... Ja, vet du hva? Vi gjør det. Selger den haugen her. Så får vi nesten 500 millioner. Og så kan du gå på do. Og du kan servere frokost. Du kan servere eggerør med bacon. Fordi hun må jo nå begynne å fokusere på matlagings... skillen sin. Fordi hun har bare 12 dager, så det er ikke så veldig lang tid også for å komme seg opp til nivå 8. Virkelig litt hardt mål det også. Fikk vi ferdigheter i matlaging, med de nye ferdighetene i matlaging, kan Askepott lage gode, enkle, klassiske måltider. Jo høyere ferdighetene nivå, desto flere oppskrifter låses opp. Den er grei. Vi må egentlig prøve snart også å begynne å finne en ekte mann for Askepott. Men altså, det kan vi bruke tida der hvor hun er ung voksen, fordi hun skal ha maks 3 barn. Så det er faktisk ikke så veldig mange unger hun kan ha.
Og jeg vet at det litt lønmål å jukse, men du vet akkurat på det her. Altså. Så jeg ble så lei. Jeg ble skikkelig lei av den her leggen til slutt. Så jeg ble, jeg orket ikke mer. Orket virkelig ikke mer, altså. Der har hun fine verdier. Kan du ta oss og spise litt mat? Vær så snill. Og så må vi gjøre noe med det sosiale på deg etterpå. Og der henger det seg. Der henger det seg skikkelig. Hva som skjer der nå, det jeg ikke helt sikker på. Men noe skjedde. Ja. Ordnet seg med en lagring i hvert fall. Da fikk hun 279 til. Hvordan overlever syvbarn? Å herregud, nå driver vaskemaskinen og sentrifugerer. Så er det mye støy nå, så beklager jeg. Fordi nå er det mye vibrasjoner i her nå. Altså sånn seriøst, hele bordet her rister. Altså du ser det sikkert på kamera alt, det går litt sånn der. Og du hører det kanskje på lyden også. Litt spent når jeg skal klippe det her etterpå og høre etter. Du kan gå i dusjen etterpå, og så skulle du egentlig ha hatt litt sosialt, så du kan da be om å se på skyene etterpå. Og så kan vi da legge den i kjøleskapet, og der. Yes, da er det egentlig bare å vente til det skjer litt her. Altså, som sagt, det skjer litt lite i starten. Du kan imens, så kan du ta og rydde opp den. For det er din oppgave å ha det ryddig her. Fikk en økt ansvar. Har du tenkt, du går på PC-en du, ja. Men kan du... Skal vi se her. Vennlig, be om å se på skyene. Kan du chatte med datteren din? Ja, Snøhvit ble nettopp god venn med Askepott, og så har jeg tatt litt bilder, fordi det greit å huske thumbnail. Du står på døra mi, flyggen. Can you go, please? Det går så sakte det her. Vær morsom med Snøhvit, det kan vi få til. Morsom, fortell om litt som gamle dager. Skal vi finne den imens. Glad fordi hun har fått en ny god venn. Glad for å ha fått et nytt varig vennskap og interessant film og se på film. Den filmen var interessant, og da jeg forsvant det, så får jeg ikke lest resten. Og kan dere være så snill slutt å ringe på døra mi? Dere vokser opp sammen, that's it. Det betyr ikke at de må ha kontakt. Ja, hun gidder ikke å være morsom med mora si, for det... Screw that, for det er noe jeg ber Rama gjøre, ikke sant? Der begynner maskinen igjen. Hvorfor får jeg ikke trykt på deg? Greit. Greit! Kan du bruke den? Og egentlig kan du da stikke ut på byen med broren din, fordi mora di er skikkelig depressiv om dagen, altså. Kan du spørre om å henge sammen? Ikke stikk fra meg! Konfliktløsning. Er du sint, Tove? Jeg er så sint! Jeg burde egentlig stikke nå! Takk for at du er sammen! Si det senere! Du måtte også være sinnet dagen i tillegg, vet du. Hvem ellers? Men
Du, du sulten nu. Du på vei til å finne mat. Flink. Flink. Jeg tror kanskje at denne episoden her kommer til å bli litt kortere enn vanlig. Fordi jeg har ikke peiling på hva jeg skal finne på. På tide å gå ut! Kom igjen! Ok, dum. Chill. Men jo, jeg har ikke peiling på hva jeg skal finne på her, liksom, så... Det blir liksom litt sånn der japping av det samme om igjen her. Men du kan egentlig gå og trene på å skrive, kanskje? Skriv sjamangerbok for barn. Sinnetaggen. Jeg er så sinnet, liksom. Da har hun fått litt skriveferdigheter, og så tror jeg at vi skriver ferdig denne boka, og så avslutter vi til det. Willy og cupcake-maskinen var et av de beste stikkene jeg har sett med en stund. To tomler opp. Den grei, og du sulten, så du kan gå og finne deg mat. Hvor lenge skal du være trist for Kabir? 11 timer til, og den 13 timer. Altså, jeg skjønner det, altså, du så en venn dø, liksom, men... Chill. Åh, Gud. Kan vi selge de her? Nei. Det kan vi ikke. Vi vil selge et maleri til. Kan du egentlig male et trist maleri? Kanskje komme litt kjappere over det? Kraftbyggingsvideo. Ok. Jeg vet ikke hva det er, men greit. Den grei! Kan dere gjøre noe snart? Oi! Er det en vampyr? Er det en vampyr? Eller har du bare vampyrhår? Er det en vampyr? Det er en vampyr på døra mi! Get away! Jeg har fjernet den der mobben, skjønner du, fordi jeg har jo den vampyrserien. Did not think this true. Forhåpentligvis gjør ikke hun der noen ting, nå tror jeg hun stakk også. Der skrev Askepott ferdig i boka si, og Snøhvit kom til nivå 9 i målferdigheter. Nå kan Snøhvit male surrealistiske malerier med gode ferdigheter og... Ja. Du, ikke legg deg! Kan du gå og gi ut selv? Sinnetagen er så sinnet, liksom. Og så du, fikk du det litt ut av systemet ditt nå? 8 timer, 9 timer. Jeg tror du fikk det litt ut av systemet sitt. Selv til samler! Gratulerer! Askepott har gitt ut en bok helt selv. Hun tjener ikke så mye som vi har selget til et forlag, men det kommer et lite royalties-beløp hver dag. Flott. Selv et maleri, så kanskje du da kan lage et trist maleri til. Så går det litt kjappere ut av systemet ditt. Og du, kan du hente posten? Fordi der lå det et eller annet. Det stod ikke hva det var. Og så kan du gå og ta deg en dusj, og så kan du rydde opp det her etterpå. Se hvordan går det her nå. 8 timer, 6 timer. Skal vi se nå da, for nå er jeg snart ferdig med maleriet sitt. Så jeg er litt spent på om det faktisk da går ut av systemet hennes nå. Fordi vi da driver og tar med sånne triste malerier. Nå blir vi ferdig. Du er ferdig med dine arbeidsoppgaver. Flott! Det er egentlig litt fint maleri det her. Oi, hun har faktisk fullført et mesterverk. 7 timer, 6 timer, så det er faktisk ikke det. Faktisk, vet du hva, den her tror jeg har lyst til å beholde. Faktisk, kan vi da gå dit, og så forstørrer vi en bit litt. Kanskje jeg takker til da. Sånn. Cool. Tror jeg vi skal legge til en ramme, for det ser litt
finne ut av. Men vet du hva, nå la det seg, så jeg tar rint her, og da tror jeg at jeg avslutter nå. Da håper jeg at dere har en fantastisk fin dag videre, og så, hvem ringer der? Nei, vi skal ikke på byen nå. Men da ses vi og får senere. Ha det bra!